da skal vi liksom slå det der! Batman sagde dette med 4-2! I 2! Hvis vi taper denne konkurransen, vil alle gjøre narr av oss. Det gjør de jo allerede. Ja, men de gjør oss til større narrer. Da er tiden inne for at Starfire og jeg skal dra den flotteste musikalske opptreden som DC-universet noen gang har sett. Er du klar, Star? Nei, det er jeg ikke. Strålende! Nå får du lønn for alt strevet. Nei! Du går ikke på den scenen uten meg! Glem det, Beast Boy. Du har ikke fortjent det. Det har jeg vel. Se på disse hendene her, fjols! Imponerende guffene. Men nei, Starfire ville blitt knust. Det ville vært greit for meg. Kanskje hvis du var like dedikert som henne, så ville dette ikke skjedd. Kom nå, Starfire. Men Star, jeg ville bare si lykke til. Inne med! Jeg skal aldri la deg stjæle jazzdrømmene mine! Takk! Jeg er trygg fra den jazzen her inne. Nå skjer det, dere! Alt avhenger av dette nummeret! Så, hva har du til å si, kompis? Jazz! Jazz! Det er for papper! Jeg håper dommerne klarer å holde seg våkne gjennom nummeret. Jeg sa jo at du var ferdig! Jeg slokker opp med liksom kjæresten min og sliter ut knokene for ingenting! Dette er drømmen min! Tror du at du kan valse ut på scenen og ødelegge nummeret mitt? Oi! Tror du de kan klare det? Nei, det er jazz, ikke sant? Hvis du ødelegger, så skal jeg knuse deg på alle mulige måter. La meg være i fred, fjols. Jeg har trommer å spille. Uten noe mer om å vende dere. Her er Robin og Beast Boy. Hva driver du med? Det nummeret var bra! Hvis vi skal vinne, så kan det ikke være bra! Det må være best! Men jeg kan ikke noe om jazz. Var han god? Jeg visste at guttungen hadde det i seg! Det nummeret gjorde meg megatrøtt! Og jeg tror det er det jazz skal gjøre med det! Du, Beast Boy. Unnskyld at jeg oppførte meg som en tufs. Jeg ville bare pushe deg til å oppfylle potensialet ditt. Jeg håper du forstår. Ja, klart det! Noen ganger trenger du en sinna kontrollfrik som skriker deg i fjes og forteller deg hva drømmen din er! Jeg skylder deg alt! Dommerne har tatt en avgjørelse, og nå er det på tide å finne ut hvem vinneren er! Konvoluttak! Slippen! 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 Og vinnerne er... Teen Titans! Kult! Vi vant! Endelig vant vi! Vi er klart til Joe! Vi slo dere Justice League! Ah! Jeg kan ikke tro de dyra var dumme nok til å velge oss! Hei, kompis. La oss være venner. Seike smak på denne Batman! Hvordan føles det å være en taper? Dere skulle ønske dere hadde talentet vårt! Vi er best! De mest talentfulle heltene i hele DC! Hvem er mest talentfull? Oss! Vi er best, og ja! Det er meg, Stjerno! Jeg har reist gjennom tid og rom, så jeg kan knuse den mest talentfulle superheltgjengen i DC-universet!